En trend. Ja, jeg kan prøve hvordan... Ja, bare hold den sånn. Det går Ja, fint. skal vi se nå. Mot deg, ja. Og så trykker bare... Den går nå. Du bare passer på fingrene her. Sånn. Ok. Recording. Aktar yrkemun ju eikkadon, nosti lös jo jorda gochale Maritola Charleston, Balkes Chocola Charleston, Yololo, Alelolo, Alelolo. Gratulerer så masse med dagen i dag, Erik. Tenk at kontornaboen min har fått doktorgrad. Og det var glimrende å høre på prøveforelesninga di i dag. Jeg fikk dessverre ikke med meg disputasen på grunn av denne reisa til Oslo, men jeg hørte på prøveforelesningen, og den var fantastisk. Poenget står. Den har du skrevet på evighetens sand. Og så er jeg også personlig så glad for det at du er en god kontornabo og en solstråle i vår alles hverdagsliv. Gratulerer masse! Nå kan du se hva du synes. Ja, det blir bra.